Vi starter med melodi C. Titlen er Gi meg fri, og denne gang er det Åse Kleveland som synger den med Kringkastingsorkestret. Det skal finnes en sang som ble sunget en gang. Det skal finnes en sang som ble sunget en gang. Denne sangen vil si: gi meg fri, gi meg fri, gi meg fri. Har du hørt den før? Den synger sammen av mammien, av den som tør. Vil du så høre på? Ja, du kjenner den nå. Den vil aldri forgå. Der det finnes en tur, der det finnes en lur, der vi slager en fri. Gi meg fri, gi meg fri. Kanskje du har det bra, og hva skal du vel da? Med en sang som den her, den er mest ubesvær. Hvorfor skal du så si? Gi meg fri, gi meg fri, gi meg fri. Men rundt på vår jord, hvis mange som bor uten et sted, hvor det er fred, ønsker å bli fri. Der kommer en sang med et underlig krav. Da er det du som er drang.